da jeg liksom fikk beskjed om at det ble bok, så ble jeg utrolig sånn, dypt glad, liksom. Eller føltes som en sånn livsting, da. Og så... Jeg ble kjempeglad for det. Det var sånn at jeg ikke... Jeg liksom skrudde av telefonen og var, måtte bare være for meg selv en stund, for det liksom føltes så sånn avgjørende. Og så ringte jeg mamma og pappa. Og så begynte jeg å gråte når jeg ringte pappa for å si det. Så ja, nei, det var veldig, det var rett og slett et stort øyeblikk. Jeg var, man kan aldri være helt sikker på om... Man er aldri helt sikker da, før man får den beskjeden, liksom. Så det har jobbet lenge og hardt, ja. Jeg har jobbet i bokhandel frem til nå, og så underviser jeg på en folkeskole nå. Da underviser jeg på en skrivelinje. Sånn som jeg gikk på selv en gang i tiden. I Buskerud. Ja. Så drar jeg sånn en time med toget. Tidlig om morgenen for å komme meg ut hit. Men det er fint. Og jeg oversetter også ved siden av. Så blir det sånn lappeteppe av ting man gjør sammen med å skrive, da. Jeg begynte å lese ganske tidlig. Altså, jeg leste veldig mye, liksom, fra jeg var litt sånn 10 år kanskje oppover. Og så i ungdomstiden, sånn kanskje det var sånn 15-16-17, så meldte jeg ungdomsbokklubben. Og så kom de bøkene bare i posten, og så liksom slukte jeg dem, da. Så jeg hadde veldig sånn tidlig sånn at lesing ble viktig for meg tidlig. Og så var det slutten av tenårene, så hadde jeg en sånn, liksom, vag idé om at kanskje jeg skulle bli forfatter. Men det var veldig sånn vagt, da. Og så, liksom bare har det festet det seg i hodet, liksom, siden. At det var det jeg på en måte egentlig skulle. Eller jeg følte liksom alltid sånn. Og kanskje det begynte sånn, da jeg var i tenårene, så begynte det kanskje litt sånn for meg selv. Men sånn, som forfatter tenker jeg, man kan ikke bare skrive for seg selv, på en måte. Eller man skjønner jo etter hvert at man vil noe med det, da, i litt sånn større perspektiv. Og det kan være litt vanskelig å si akkurat hva er, men jeg tror det er litt sånn... hva er det? Det er liksom svulstet, men på en eller annen måte liksom si noe om livet, eller hvordan det er å leve, eller hvordan det kan være å leve, tror jeg. I bunn og grunn.